Kjære kongen, kjære dronningen. Hver generasjon har et vendepunkt. En dag som blir stående som frosset fast i tiden, og som for alltid vil være et skille mellom før og siden. For mine foreldres generasjon så het dette vendepunktet 9. april. For min generasjon heter vendepunktet 22. juli. Og hva dere gjorde dagene og ukene og tiden efter 22. juli i fjor, dere trøstet et sørgende folk. Dere samlet oss til en nasjon. Og det er bare jeg som er så treig at jeg måtte gå hele veien til vendemålet før jeg skjønte at dere er det mest umistelige vi har. Dere er en del av oss alle. Gratulerer med dagen. Alt er her. Alt du elsker og alt det du er. Alt det du lengter mot og alt du har kjær. Alt står foran deg så nær og er en del av deg for alltid. Lysets tid rører varsomt ved vår liv, stryker timene som driver forbi. Av lys er du kommet, til lys skal du bli, og lyset skinner for alltid. Du lindret gråten vår da det ble natt og det ble kaldt. Du kom med liv da døden sto der svart og salt. Du ble et lys, og alt er her. Alt du elsker og alt du har kjær. Alt det du lengter mot og alt det du er. Alt står foran deg så nær og er en del av deg for alltid.